I den siste tiden har det pågått en debatt om utviklingen av velferdssamfunnet. For Høyre er det mål å overføre makten fra systemet til enkeltmennesket. Mennesker som trenger helsehjelp eller assistanse skal ikke stå med lua i hånda og ta til takke med et rigid offentlig system. I dag er det mange som må innrette livet sitt etter kommunens turnusplan. Ukjente mennesker dukker opp på døra for å hjelpe dem med å dusje. Det blir mange som blir uføretrygde fordi ingen kan hjelpe dem til å gå på jobb. Og mange foreldre får aldri vært med barna sine på fotballkamp eller håndballkamp eller kino. Dette er ikke en verdig situasjon. Høyre vil gi de som trenger assistanse, mer makt i eget liv. Noen er så heldige at de har sin egen assistent som de selv styrer. Når den enkelte styrer hjelpen selv, blir de sjef i eget liv, sånn som alle andre er. Randi Irtun fra Tromsø sier: «Brukerstyrt personlig assistent gjør det mulig for meg å fortsette å være i jobb. Brukerstyrt personlig assistent handler om å kunne leve med et assistansebehov og fortsatt ha et privatliv. Brukerstyrt personlig assistent er fleksibelt, og jeg kan leve livet som jeg vil.» Ordningen med mer brukerstyrt assistanse er med andre ord et frigjøringsverktøy. Problemet i dagens ordning er at det er kommunene som bestemmer hvem som kan få assistent eller andre former for hjelp. Derfor er det mange som ikke får den friheten som denne ordningen gir, og som er prisgitt systemet. Den daværende kommunalminister Erna Solberg foreslo i 2005 at alle som trenger bistand skal ha rett til å få hjelp som personlig assistent. Dette sluttet helseminister Brustad seg til i høsten 2006, og i valgkampen i 2009 så skrev både Ap, SV og Senterpartiet til de funksjonshemmedes organisasjoner at de gikk inn for en rettighetsfesting av denne ordningen. På mandag ble det klart at regjeringen går ifra løftene sine. Ordningen med brukerstyrt personlig assistent blir ikke lovfestet, rettigheten blir svekket. Hvorfor vil regjeringen hindre at folk med assistansebehov skal få lov til å styre hverdagen i sitt eget liv? Statsminister Stoltenberg. Regjeringen mener at personlig brukerstyrt assistent er et veldig viktig og godt virkemiddel. Det gir den som trenger bistand og hjelp større muligheter til å bestemme hva slags type hjelp, på hvilke tidspunkter, og tilpasse mer den enkelte. Utfordringen er jo at når man har en personlig brukerstyrt assistent, så er det da en innsats som i mindre grad eller vanskelig kan gjøre andre oppgaver for andre, og det er det som gjør at vi må finne en balanse mellom det som er den enkeltes behov, og det som er kommunenes behov for å bruke de ressursene de har på en god måte. Men nettopp fordi vi mener at personlig brukerstyrte assistenter er så viktig, så er det en av grunnene til at vi har styrket kommuneøkonomien, slik at flere har kunnet fått det. 16 000 i årsverk i pleie og omsorg er veldig mange til det vi kaller yngre brukere, altså brukere under 67 år, og mange av dem igjen er personlig brukerstyrt assistenter som vi har fått mulighet til å ansette flere av i kommunene. Det er en vekst på nesten 40% når det gjelder antallet personlig brukerstyrte assistenter etter at denne regjeringen overtok. Så det viser at vi er for det. Vi har nå sendt på høring et lovforslag der kommunene skal ha plikt til å tilby det, men vi har ikke sendt et lovforslag ut der vi legger opp til at det altså skal være en rettighet. Men en plikt til å tilby det, men først og fremst har vi altså styrket tilbudet med rundt 40% i løpet av de siste årene, og vil fortsatt legge til rette for det. Høie til oppfølging. Fra min hjemkommune Randaberg så har Inge Husmo fått, etter lang kamp mot systemet, fått brukerstyrt personlig assistent. Hans unger sier endelig får pappa være pappa igjen. I argumentasjonen i høringsutkastet så sier regjeringen at en individuell rettighetsfestning vil føre til at flere brukere velger personlig brukerstyrt assistent framfor tradisjonelle omsorgstjenester. En slik utvikling vil over tid gi økt personellbehov og øke kostnaden for det offentlige. Altså regjeringen setter systemet foran menneskene. I dagens Dagsavisen sier statssekretæren i Helse- og omsorgsdepartementet Tone Toften: «Dette handler om turnus og rekruttering av ansatte og om kommunalt selvstyre.» Nei, dette dreier seg om at mennesker med assistansebehov skal få lov til å være sjef i eget liv, styre sin egen hverdag. Hvorfor er det sånn at det er den enkelte kommune som skal få avgjøre om folk skal få være sjef i eget liv? Hvis statsministeren mener dette er en god ordning, hvorfor kan han ikke rettighetsfeste sånn at den gjelder alle, ikke bare noen få? Statsminister Stoltenberg.
Jeg mener at det er kommunene som må gjøre en vurdering av hva slags tilbud som er best, og hvordan de best innretter sine ressurser, slik at flest mulig kommuner får et best mulig tilbud. Men det er også grunnen til at vi har sørget for en vekst på nesten 40%. Og da er det altså slik at denne regjeringen har sørget for at langt flere får personlig brukerstyrt assistent, og tilbudene blir bedre. Og igjen er det altså hva vi faktisk gjør som er det avgjørende, og vi har økt tilbudet med rundt 40%, og vi har lagt til rette for fortsatt økning i tilbudet av personlig brukerstyrt assistent.